driver nå med ei dør som vi skal da sette inn. Vi skal kle den med plåt, og så skal vi henge på hengsler. Følg med. Her har vi nå fått på ei dør, som da er mulighet til å åpne her, til oppbevaring. Her har vi også fått på lufteventiler. Her har vi fått til luka til utekjøkkenet. Som da blir et hol. Vi har fått til lufteluketeller. Vi har også montert solcellepanel. Det har skjedd litt siden sist. Beklager for ikke filming, det har vært mye sånn småfuffel. Men nå er vi så å si ferdig utvendig. Vi har nå satt inn dører, og vi har begynt å montere dieselvarmer. Her har du da eksos, og så er det luft til dieselvarmeren. Her blir da dieseltanken. Her har vi kontrollpanelet til solcellepanelet. Her ser vi dieselvarmeren igjen. Det står igjen litt kobling. Men følg med. Da har vi fått koblet opp, så alt er i orden. Det mangler bare batteri. Dieselvarmeren er på plass. Alt av strøm er ferdig koblet i koblingsboks med sikringer. Gjenstår det bare å prøve. Her har vi nå lagt igjen dobbeltplate akkurat ved inngangspartiet. Er vi i gang med å lage kjøkkenbenken, blir det noen hyller der, og så blir det noen hyller her, og så blir det noen knagger som kan henge ting. Følg med.
da er vi i gang med å lage noen hyller. Noe oppbevaring som vi skal ha inne i camperen. Det blir tre sånne. Følg med. Nå har vi da gått i gang med å kle med stoff innvendig. Det er høytalerstoff fra Biltema, som vi da har bare et spraylim og sprayer på. Kan hende vi stifter litt, vi får se. Vi måtte det på den andre camperen, men jeg håper det skal gå bra her nå. Følg med! Vi kobler til webbastoen, litt sånn enkelt, bare for å se at det går. Så da prøver vi pumpa. Da har vi fått i gang pumpa. Vi har fått i gang varmeren.